Hola, amigos. Jeg fikk bare lyst til å vise kveldshimmelen her i kveld. Det er tirsdag 18. mars 2014. Se så nydelig. Jeg tror nok det blir en fin dag i morgen. Ha en fin dag. Det er nydelig her i Mérida i kveld. Sånn slutter dagen. Tirsdag 18. mars 2014. En nydelig solnedgang.